không phút xét, hôm nay có công việc thôi. Mà thì sao? Gối cái phút này sẽ là hai cái đẹp sẵn. Đưa đâu sẽ được. Đưa đâu đi. Akkurat som i de gode gamle dager. Hæ? Nei, det der med Obos, det var ikke noe for Kjell. Hva var det for langt av deg, Kjell? Husleie, kallte hun det. Hele Max, så ser jeg deg, Egon. Og du har det bra? Nei, jeg har det ikke bra. Men du ikke syk eller dårlig eller noe sånt? Nei. Men hva for da, Egon? Det var for jævlig på bossen. Ja, hold opp, Egon. Jeg mener, du kjenner jo alle sammen, det du, og alle kjenner jo deg, og vet hvordan du vil ha det sånn. Ja, fikk du ikke det gamle værelse sånn som du alltid pleier? Ingenting som det alltid pleier. Den gamle fengselsdirektøren gått av, der kom den nye. Og han merket den gode gamle sorten. Verre enn som så, han psykolog. Og nå vil han ha meg forflyttet. Hvor er det da? På psykiatrisk avdeling. Til observasjon. Og fytte rakker. Ja, jeg måtte skrive både til statsråden og ombudsmannen. Det riktig, Egon. Sånn skal du finne deg i. Jeg vil ikke dit igjen. Hva? Vil du ikke tilbake dit? Aldri. Nå det slutt. Jeg trekker meg tilbake. Jeg vil aldri mer i fengsel. Aldri? Gjør sånn, har du tenkt å unngå det? Jeg har en plan. Hele Maxeon! Ja, vi hadde jo håpet det, vet du. Av Valborg og jeg skal jo ha sølvbryllup snart. Da hadde vi tenkt at jeg hadde særlig av Valborg. Hun ønsker seg en pels. Så jeg lovte henne at hvis du hadde en plan, så... Du kan ta det med ro. Jeg har en plan som ikke kan slå feil. Dette vårt siste grupp. Vårt aller siste. Og når vi ferdige med det, så trekker vi oss tilbake. Men, hva skal vi gjøre da? Ingen verdens ting. Vi skal leve lykkelige resten av våre dager. Kjell, er du der? Ja, jeg her. Dammen. Sitter du nå der og drikker øl igjen nå som vi har så mye vi skal gjort? Valgård, vi pleier å bestemme det jo. Egon har slettet ut igjen nå. Ja, se. Egon har en plan. Det var flott, Egon. Du mykker det dreier seg om. Men det, Valborg, vi har ikke... Vi må da vel vite hvor mye jeg har å rytte med. Nå har jeg snakket med dem på kaféen, og vi kan være der. Vi må bare få bestemme oss liksom om vi vil ha den store eller den lille menyen. Også om vi skal ha sånn pianist og spille til alle sangene. Det begynner å haste litt nå, vet du. Ja, jeg har fortalt, Egon. Også om... Så synes jeg det skal være stil på det, altså. Sørte han jo svogeren min. Den feirer oss litt på danskebåten. De festet både nedover og oppover, vet du. Svogeren min var den eneste som gikk i land i København. Og han kom ikke hjelp for 8 dager senere han. På konsulatet til regning. Så det blir ikke aktuelt for vårt, altså. Kjære Valborg. Kjære Kjell. Når jeg kommer i disse omgivelsene og hører de glade stemmene deres, så er de akkurat for meg som å komme hjem. Gjennom alle disse, jeg ikke sikker på hvor mange årene. Tolv. Ja. Så har dere gjestet åpnet hjemme deres for meg. Og nå som alt det vi har hatt sammen er slutt, så er det en glede for meg å kunne vise min takknemlighet. Gi deg, Egon. Du overdriver. Nei, jeg ikke taler. Skulle bare mangle. Kjære Valborg og kjære Kjell. Kan dere være så stille og la meg bekoste sølvbrødet deres? Ja, Valborg, du kan bestille alt som trengs, og sørg for at alt blir så vakkert og flott og storslått som du fortjener. Og så kan du sende regningen til meg. Takk, Egon. Takk. Ja, det må jeg virkelig si. Kan du regne at det helt sikkert dette her, Egon? Ja, det kan du gjøre. Ja, da sier vi det da. Nå må ikke dere bare sitte der og henge. Tusen ting som skal gjøres. Hva er det fra, Egon? Det er en stor sak, vel? Nei, det er ikke noen stor sak. Ikke er det vanskelig, og ikke er det farlig, eller? Ja, men hør nå her, da. Ettersom dette her er det siste kuppet vårt og alt. Akkurat, dette er vårt siste kupp. Derfor må vi bruke huet. Vi nøyer oss med noen få millioner, og vi gjør som vi pleier, for da kan det ikke noe gå galt. Fantastisk, det høres. Hva ser du? Fortell meg her nå. Vi skal besøke forsikringsselskapet Høye Nord. Men ser du sa det et lite kupp, ja. Høye Nord, det jo stort nok. Akkurat. Høye Nord er nemlig Norges største forsikringsselskap. Og der er det streng bevokning både ved hovedinngangen og ved vareinnkjørselen på Vakstad. Selskapet har alle mulige tekniske og elektroniske installasjoner, både når det gjelder alarmer og overvåkning av strategiske punkter. Høye Nord ledes av direktør Bang Johansen. Han har ofte å si ukebladet sladdespalter, fordi han har vært gift med en rekke fotomodeller og i det hele tatt regnes for å være litt tøffing. Han administrerer alle de milliardene folk betaler i forsikringspremier. Jeg heter selv med en direktør i inkassobyrået Paragrafia. Han hadde tidligere vært hos Høye Nord og kjent etter alt som Bang Johansen foretok seg. Han bringer nemlig av til et selskap ut i store og risikable spekulasjoner som ofte ligger helt på kanten av det lovlige. Derfor så har politiet lenge holdt øye med Bang Johansen og Høye Nord.
punkter, ja. Ja, jeg forstår. Naturligvis. Ja, de kan selvfølgelig regne med meg, sjef. Ja, med en gang. Nå må jeg få lov til å takke som eget. Takk. Takk. Tusen takk. Nei! Hva er det jeg ser? Hermansen. Er det dem? Morgen. Velkommen. Mange takk. Si meg, hadde ikke de sykepermisjon? Jo, men jeg ble anmodet om å komme tilbake. Nå, ja, da håper jeg de er klar å vise forandringen her. Ja, sjefen fortalte meg dette. Nå, så de har snakket med sjefen? Ja, ja, han var meget opptenksom og syntes det var på tide at jeg... Men det gjør meg selvfølgelig vondt at det er deres stilling jeg har overtatt. Å, kjære, den veien skal vi jo aldri. Ja, ikke sant? Ja, sjefen ringte akkurat og bare må overta en stor sak. Høye Nord, ja. Nettopp. Så han fortalte dem om... Ja, det var derfor han bare med å komme hjem igjen. Jaha. Men det er noe jeg må si dem. At denne saken vil jeg ta av selv, personlig. Dette er en stor sak, og det er like før det blir oppklart. En sjanse jeg ikke kan la gå fra meg. Det håper jeg de forstår. Naturligvis. Ja. For øvrig så er de selvfølgelig hjertelig velkommen. Den saken kan vi glemme. Den interesserer oss ikke det hele tatt. Nei, det er klart. Det som interesserer oss er Hallandsen. Hallandsen? Ja. Underdirektør Hallandsen. Og han er Bang Johansens mest betrodde medarbeider, og det er den eneste som kjenner til alle hans transaksjoner. Men han er ikke sterk nok, så han har fått dårlige nerver å tenke på og stikke fra alt sammen. Og ved å manipulere med selskapets dialog, så har han skaffet seg en formue i svarte penger. Og i morgen så reiser han til Paris til et viktig møte. Og da tar han pengene med seg, og akter ikke å komme tilbake det hele tatt. Han reiser på diplomatpass, og derfor så kan han ha med seg pengene i den kofferten som alle selskapets viktige papir ligger i, som står innelåst i direksjonens eget verd, da han skal reise i morgen klokka 13.45. Og vi slår til før han reiser til Formo. Ja, men er det ikke mye bedre å gjøre om natta? Nei, det må gjøres om dagen, for døra inn til velvet, det er en japansk superlørs med spekkene av armer, så vi må bruke en nøkkel. Og om dagen så ligger den nøkkelen i skuffen til frøken Hansen, det er sekretæren til direktørene, og der skal han på taket. Ja, vel. Ja. Og dokumentkofferten, den står i et skap i velvet. Etter Franz Jäger fra Berlin. Nei, det kan ikke være sant. Men det finnes ikke noen igjen av dem, jo. Det tror jeg heller, men det er riktig. Og den står i velvet overvåket av et fjernsynskamera hele døgnet. Men det skal ikke bli noe problem for oss. Hele Max Egon, nå skal vi se i gang. Aksjonen starter i morgen klokka 11.45, og det vi trenger, det er Klassekampen, en rakørret og et fotoapparat. Thank you.
søt lukter den. Se å få fram fisken. Kyss meg på mamma for en stank. Det delikatesse. Husk alle de som sulter her i verden. Hold opp. Du og Kjell og jeg som matspesialist blant oss, ikke sant en gang? Slutt med det bisverket, får like på plass. Høyere. Så mest er ikke ferdig. Fru Hansen! Er det ikke isbjørn? Er det ikke isbjørn? Det er litt ledende. Nei, det er bare ikke mulig, det vet jeg. Ja, men den er satt et stå der midt på gulvet. Så. Nå skal de og jeg gå bort sammen og se om den ikke står der like avgjørt som før. Sinn, det står den. Stå helt stille.
Nå skal de ta det helt med ro. Hvis det absolutt er slik at de må drømme om dyr, så vil jeg foreslå at de drømmer om en hund eller en katt. Økonomiske kriser, inflasjon, ja, ikke minst alt av aksjonen, og Rekstedt-saken har gjort saken helt alvorlig. Etaten nødt til å spare inn 10 millioner kroner, og av dette skal økonomiavsnittet spare inn 2 millioner. Det derfor de har vært nødt til å gi fra seg sin største og mest sensasjonelle sak på mange år, nemlig Høye Nord-saken. Ja, men i alle tilfeller så blir jo dette en stor sjanse for meg. Ja, for oss mener jeg. Jeg veldig glad for at sjefen satt nettopp dem, med deres erfaring til å assistere meg. Ja, her det i alle fall nok å gyve løs på, for oss begge to. Nei, for alt det la ikke meg frisse mer på. Jeg forstår jo at de gjerne vil ta dem av denne saken personlig, så la ikke meg stå i veien for dem. Men selvfølgelig skulle det være ting de ikke forstår, så det bare å spørre. Ja, da har jeg snakket med Paris. Jaha, og jeg har snakket med statsråden og fengselsdirektøren. Graf Jacobsen drepte selv med en eldre vaneforbryter som ble løslatt i går. Det ingen tvil. Det ham, Olsen, heter han. Ja, skal jeg så kontakte politiet? Nei, denne saken ordner vi selv. Fengselsdirektøren sier at denne Olsen lett sinst og vilt, men ganske ufarlig. Du genial, Egon. Ja, det viser jeg gang på gang, og da har det også vist den siste gang. Og det synes jeg vi bør feile. Nå igjen! Det hadde gått en dag uten at dere sitter der og drikker øl, og vi smart hus, hvis det er ting vi skal gjøre. Ja, men alvorlig tal på alvor. Dette her et historisk øyeblikk, og så kan Egon få seg der, noe som vet ikke jeg. Jeg tror ikke jeg skal ha noe øl. Hva for noe? Jeg går til banken og leier en oppbevaringsboks til denne her, så vi kan være sikre på at det ikke skjer noe. Fint, for nå har jeg gitt beskjed på kaffen, at vi skal ha både den store menyen og en
en pianist, og at det blir 27 siden du kommer alene. Jeg må gå nå. Da kan dere begynne med søvdøye så lenge, da. Egon! Ja? Kanskje jeg skal bli med, så kan vi ordne med den pelsen med det samme, mens vi har penger. Ja, hvis du synes det, så. Til verden, Egon! Her! Du, nå går det ingen steder. Jeg skal bare en tur med Egon. Ikke tale om! Bare en liten tur. Du skulle være en overraskelse. Åja, takk. Jeg kjenner de overraskelsene dine. Nei, du blir her og hjelper Benny med sølvpøsen. Det sølvpøs som jeg og søsteren vi arvet. Nå gjør du ordentlig arbeid, altså. Det vel og bra med sånne moderne pussemidler, men det en som virkelig får sølvtøy til å skinne, det pågangsmot og innsatsvilje. Hva det nå, da? Men det jo han, tjukken i vakta. Penga! Hva var penga våre? Vi må følge her. Nei, men nå må dere ikke stikke! Vi har aldri tatt alle, vi er helt nærmere å stikke. Vi er pukka nå. Unnskyld. Hva skjer nå? Egon sa jo det var siste gang. Jeg syntes nok det hørtes litt for godt ut å være sant. Og hva med Malborg? Hva med sølvbryllupet? Nå gjør vi meg litt av en smell av Egon i planeten. Ja, så tok hun penger våre. Men kjører tilbake igjen, jo. Men hva gjør vi? Skal man nå kjøre? Dro deg ned, Mari. Det gikk ikke med penger våre. Hvorfor kan du gå ned, Egon, da? Men hva med penger da? Ja, jeg er videre. Har du lagt fisken? Ja, og mors flatter også. Jeg kommer opp, jeg kommer. Å, fy, det er lakker. Å, for en sang, jeg gitt. Å, jeg kommer, kommer. Ja, men hva med pengekoftene med det? Utmerket. Hurtig og effektivt utført. Jeg skal nevne det for direktøren. Tusen takk. Takk skal du ha. Kunne du bestille en drosje til meg med en gang, Helsing? Jeg skal nå et fly klokken 3. Si meg en ting, denne Olsen. Hva med han? Olsen? Han var jeg jo nå. Full kontroll. Jeg er klar over at han vet for mye, ikke sant? For meg? Akkurat. Jeg vet. Dette er jeg veldig lei meg for. La oss nå komme oss av gårde, Mona. Jævla snakken som er. Men hva med penger? Kjør etter fort, og så fort jeg kan det rett til. Ja, så kjør, Benny! Rødt lys snart, og da gjør det bare sånn som jeg sier. Ja, ja, ja.
Jackelen. Ja, det rett fram. Ja, og nei, nei, det ikke helt det, det det jeg mener. Rett fram. Ja, nei, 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 har du kart? Ja, kart, kart her. Hør nå her, min gode mann, dette her har vi ikke tid til. Vi skal nå et fly. Det går ikke an at kameraten ikke er på Slottsparken her. Nei, se her, nå står vi altså her. Ikke sant, der? Og den gule flekken du ser her nede, det Fornebu flyplass. Hør nå her, vi må komme oss videre. Ja, nettopp. Vi må videre, skal vi si det. Altså, hele her, det Oslo da. Ja, det orden, det Oslo. Ja, ikke sant? Ja, du følger med nå, og det grønne flekken her, det Slottsparken. Ui, men da må snu da jo. Nei. Flyplassen, det den. Ja, ja, akkurat, sa jeg, fritt fram. Ja, det er fritt fram. Helt vaks. Ja, ja. Kom det nå unna, mann, så vi kan hoppe oss videre. Jeg ser at dere får den bilen, da. Men jeg har lagt det der, da! Du rødde deg et gult kort, da! Kjære kollegaer. Mm? Ja, jeg må få gjøre oppmerksom på at dette et meget omfattende arbeid. Og, ja, det en stor sak. Ja, og når de har blitt bedt om å komme tilbake i denne forbindelse, og saken har blitt overlatt til meg, så synes jeg godt at... Holm, vil du vite hvorfor de har overlatt denne saken? Ja, takk. Det fordi at man ikke ønsker at saken skal bli oppklart riktig ennå. Hæ? Det et ønske fra aller høyeste myndighet
av grunner som vi ikke har noe med, ønsker man at det skal ta noen tid før saken blir oppklart. Og i den forbindelse har sjefen ubetinget tillit til dem. Jo, takk. Ja, så bare ta den tiden de trenger. Forhast dem ikke. Og skulle det være noe de ikke skjønner, så må de ikke nøle og spørre. Ja, jeg skjønner jo at det mange penger involvert her. Millioner. Milliarder. Det ikke mulig. Det kan ikke være sant. Det skal være 5 millioner. Jeg visste det. De sier det. Nå kan det være nok. Nå da, kjære, rolig nå da. Hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg si til Valborg? Jeg orker ikke denne sytingen. Men hold opp med deg. Du, Egon. Det jo ikke Kjell som skyld i dette, Høvel. Det min skyld, da. Det det samme hver gang. Hver eneste gang. Åh, jeg så lei dere. Hvem tror dere at dere? Dere to pattskaller og hengeloper begge to. Og så du selv. Du har noe annet i huet enn ditt private fjas. Nei, nå får jeg nok. Jeg finner meg ikke i det. Bare fjas, sier du. Det livet mitt du snakker om. Ekteskapet mitt. 25 år med Valborg. Og det kaller du fjas. Hva vet du om det? Hva vet du om livet? Ingenting. Du sitter inne bestandig. Og når du slipper ut, så tror du allting så lett. Bare gjør som du sier. Du har ikke peiling på noen ting. Ikke må være gift og ha ansvar og holde kjeft og finne seg allting. Du er bare en oppblåst strellemann. Alvorlig talt, dere. Ta den ikke, dette så tungt, da. Nå tar jeg bare pelsa med dette her, altså. Da drar jeg blant annet og får ordentlig slag av sammen igjen. Det er dobbelt bånd i kofferten, jo. Kom og se deg, Egon. Er det penger? Jeg vet ikke, men det best vi tar Egon, Hva tror du det for noe? Er det penger? Det må jeg si. Hva er det for noe? Ja, hva er det for noe? Jeg vil gjerne vite hva dette Ja, takk. Det våpen. Våpen? Ja. Jagerfly, raketter, tanks, kanoner og automatiske håndvåpen til en samlet sum av 750 millioner kroner. Hva er det med å gjøre et forsikringsselskap? De vet forsikringsselskapet Høyenord er i store økonomiske vanskeligheter. Selskapets direktør, Bang Johansen, har tatt store penger ved uheldige spekulasjoner i jernverket og i aluminiumsverket, som du vet. Og nå prøver han å rette opp det hele ved et eneste stort kupp. Han har investert 750 millioner kroner i våpen, som han kan selge til en gruppe afrikanske land. Disse kan ikke skaffe seg våpen av legale veier, og er villige til å betale overpris. De er villige til å gi 1 milliard kroner for disse våpenene. Fortjenesten på 250 millioner er akkurat nok til å dekke understudet for Bang Johansen. Dette kan du ikke gjøre, det er ulovlig. Ja, det kan man si. Ja, men da må jo vi gripe inn. Unge mann, kjære unge venn, hva skulle vi oppnå ved det? At forsikringsselskap Høyenord går konkurs. At en av våre aller største banker vil få store økonomiske vanskeligheter. Samt at et par hundre tusen mennesker vil miste sin forsikring, alle sine sparepenger. Jeg vil ikke snakke om skandalene. Også de store internasjonale forviklingene som du vil skape. Nei, det nok ikke uten grunn at statsråden har overlatt oss denne saken. Vi er jo klar over alt sammen. Men bevisene, Holm. Bevisene, de befinner seg i en rød koffert på vei til Paris. For uten franskmennene, så er både russere og amerikanere innholdet i handelen, som med så sterke krefter bak, og store kapitalinteresser vil ha sin del av kaka. Og vår bit er 5 millioner. Hvordan da? Disse papirene, de har vært 5 millioner for Bang Johansen, så vi må gå inn til Høyenord før det blir gripet av panikk og begjære seg selv konkurs. Jeg må gå hjem. Jeg må hjem til Valborg, enten jeg vil eller ikke. Ja, bare reise ned, jeg kan ordne dette alene. Bare sett meg et sted. Nei, Egon, det er ikke best at vi er med deg, hva? Jeg mener bare for sikkerhets skyld. Helt rolig nå. Denne dagen kan ikke gå gærlig. Jeg har planen klar. God dag. God dag. Jeg skal tegne en livsforsikring. Ja, men ja. Hvor mye skal den her gå? 5 millioner. Ja, jeg kan ikke begripe det, men Hansen har fått et nervesammenbrudd på vei til flyplassen. Ja, ja, de må snakke med ambassadøren, presidenten og herrsjefen og forsikre dem om at jeg personlig skal ta meg av saken. Fru Hansen? Fru Hansen? Nå, der er det alt. Ja, har politiet ringt? Ja. Har du fått noe ut av Hansen? Nei. Ja, men der er han blitt helt gal nå, da. Ja. Ja, men noen må jo vite hvor kofferten befinner seg. Det vet jeg. Hva er det du sier? Den er ute hos meg. Ute hos deg? Ja, det står en mann der ute med en rød koffert og spør etter dem. Mann? Hva slags mann? En mann med skalk og sigar og den røde kofferten. Aha, ja, så. Se deg. Og få tak i portvarten. Det har jeg gjort allerede.
Vær så god. Vær så god, sitt. Det var noe de ville snakke med meg om. Livsforsikring. På 5 millioner. Det må jeg si. Så det lønner seg faktisk ikke å slå mer. Prisen blir nemlig den samme. Får jeg lov? Så gjerne. Er det vanlig at de ikke leser det de skriver under på? Hva da? Har de lest de små? De små? Bokstav. De som står helt nederst der. Som ser ut som en del av ornamentikken. Det er alle unntakene. Det er bare å velge. Selvmord, grov uaktsomhet, farlig arbeid, naturkatastrofer og hendelige uhell. Idiot, som alle de andre. De fortaler meg av Olsen, men husk, han skal forsvinne helt og bli borte denne gangen. Hvis ikke, så vil jeg anbefale dem å forsvinne helt og bli borte. Forstått? Jeg kjenner meg nøyaktig i oppskriften. Jeg sa at jeg hadde ikke vært for sølvbryllupet. Det hadde ikke vært noen som helst grunn til å være gift i 25 år. Jeg er ikke enig, ja. Tenk deg 25 år som hushjelp og vaskekjæring. Sitter man der med alle sine innestengte drømmer og talenter, mens året bare forsvinner som jagerfly. Men jeg tenker på det nå, alle de tilbudene jeg hadde en gang også. Ja, du er søsteren min, så du vet jo det at Kjell ikke var den eneste den gangen. Og du vet, det han hadde da, det har han jo mistet. Nå vet så det.
Egon, er du gært, eller? Jeg vil helst slippe å gjenta det Egon sa. Og nå gjør dere ordentlig arbeidet. Det skal pusses på baksiden også, sånn at sølvstemplet kommer tydelig fram. Hva tror du? Hun har vel tatt råta på henne igjen. Vi får dra på henten. Ta oss om millionen. Ja, det må vi. Når jeg pleier med sølvtøyet, så kan dere polere krystallglassene. Hva gjør vi? Vi fører som pleier. Ta vaktøra. Så når dere er ferdig med det, så kan dere... Kjell? Kjell, er dere noe? Det må være her. Ja, men det er lys der inne. Nå skal vi komme inn, da. Det er sikkert låst, det. Så gammel dritt, dette her, da.
plutselig. Det stemmer. Du har hatt den, Egon. Tror du det var? Jeg redd for det. Så Egon altså? Ja, vi har det kommet alt for sent. Jævlig. Gode gamle Egon. Så tok de da snekken på til slutt. Ja, og alle millionene våre. Gamle Egon. Alle millionene hans. Hva skal jeg si? Hva skal jeg si da, Valborg? Drit med Valborg. Det er ikke at du sier det. Men du hørte hva han sa. Herregud, han er det snart på tid at du sier henne noen av oss ord. Hva? Jeg? Ja, ja. Du skulle skamle. Du skulle gå inn på vaskemøllen din. Og så Valborg som han gledet seg opp her. Du skulle få pels, og jeg skulle tale. Jeg har skrivet sang etter hva du gjort. Ingen verden sted. Men du har fått øl hjemme hos oss. Kaffe og kake og hjemmefos. Alt har vært bare fløten. Men straks noe er det. Da er det jeg som kan gjøre det, Valborg. Du blir aldri med. Det kunne ikke falle deg, ikke sant? Nei, du hadde rett til det. Til i meg, da. Til meg, sa jeg. Er du gærlig, eller? Det er Egon. Så tar vi. Egon, dra deg i barten, da. Hvor gamle Egon. Å, nei. Er det stedet? Rolig nå, Egon. Rolig. Bare bli skritt på hudutsikten. Hei på deg, Egon. Hyggelig å se deg igjen, Egon. Dere tok dere god tid. Ja, men vi visste jo ikke at du var... Jeg har en plan. Ja, men slapp av nå, Egon. Vent til vi kommer til fredere omgivelser. Det er dummeste unnskyldning jeg har hørt, Egon. Og selv om det er mange som vil bade deg i syrebad, så rettferdiggjør ikke det at du henfaller til telefonterror. Jeg? Ja, og så kommer du med sjoflige beskyldninger. Til slutt så slenger du rør i øret på meg. Og det, jeg kan bare fortsette med arbeidet nok å gjøre. Hadde du enda hatt med deg millionene, så kunne du tenkt at jeg kanskje kunne ha tilgitt deg. Men nei, da, du må være brasning. Jeg er til og med så frekk at du påstår at du har en plan. Jeg har en plan, men det haster. Ja, det skal være sikkert. Er du klar at det bare er 14 dager igjen til sølvbryllupet? Og nå er det på tide at du holder det du lover. Pang Johansen, han har gått om jorda og har leidt seg en suite på Statshotellet. Han reiser til Paris i morgen tidlig, og dette er vår siste sjanse. Det de trenger, det litt sminke og tre donanrus. Aksjon starter i morgen tidlig klokka 16:30. Da lurer vi oss inn med rengjøringsdamene. Det der, det KBG. Pang Johansen har nemlig bestilt beskyttelse, og der kommer Rottaløsina. KBG? Hold da, det er russet av det. Russa? Hvordan det? Nei da, ikke KGB, men KBG, Kristoffer Stodinovich. Det er et privat taksiskap som er engasjert for å passe på Pang Johansen. Hvordan fikser vi det? Blir ikke dette for farlig? Ta det rolig, jeg har en plan. Kristoffers Bodyguards, det et firma i sterk utvikling. Sånn som det for tida, med kjempestor etterspørsel etter Bodyguards, så er det veldig vanskelig å få folk som er kvalifisert. Og derfor så har fagforeningen deres oppnådd en avtale hvor de har like mange fordeler som dem som jobber på oljeplattformene eller i kringkastinga. De har veldig strenge arbeidstidsbestemmelser som de er veldig nøye med. Og der er vi kommet inn. Over tiden, 1 minutt og 20 sekunder. Det for jævlig. Ja, så var det avløsning da. Nei, det blir Kristoffersen, nå er det for skjønning igjen. Dette holder ikke. Ja, men det er jo bare spørsmål om 1 minutt eller 2. Det må ikke være så farlig. Der kommer den med bodyguardenes mat. De har nemlig krav på mat hver 3. time, og den skal leveres av arbeidsgiveren og oppfylle visse krav som står i overenskomsten. Ja, så får vi håpe at alt er i orden i dag, jo, Kristoffersen. Vi skal ha mat klokken 17:00 og 15:15. I går så var han 7 minutter forsinket.
Det var ingen remoulade på rosteten. Og en ting til. I avtalen. Der står kald øl, ikke lunken. Det ikke klart, men jeg misser går. Jeg veldig lei for det. Jeg skal sjekke det med en gang. Jeg gjør så godt jeg kan. Ja, men det ikke godt nok, det Kristoffersen. Hallo, Kristoffersen. Vi har fri, vi vil hjem. Ja, jeg kommer snart. Men husk å se etter en fyr med skalk og sigar. Ja, ja. Nå tar du deg av det du skal. Nå skal vi ta oss av det vi skal. Er det greit? Ja. Ha det. Se, der kommer en av de skammene. Så må vi holde oss klare. Husk nå på hva du skal gjøre. Det går rett til Maxi Søppel. Aksjon starter om 2 minutter. Så vil tjeneste med. Jeg kommer fra KSS. Ja, ja, ja. Alle våre problemer. Kampen servicesystem. Jeg hørte at jeg hadde brukt for noen damer. Altid brukt for noen damer her, ja. Så er den litt modne. Det var ikke rengjøringen, altså. Jeg har med en veninde. Åh, så er det hun. Gunda! Ja, da setter vi i gang. Kvikk, kvikk, kvikk. Den kjenner jeg, altså søsteren min hadde en sånn, eller? Har bestandet et eller annet i vei, men er det sikkert at den suger i det hele tatt, da? Den tuben her? Å ja, den er ikke gang. Vi kan jo gå inn og prøve om den suger. Tusen takk. Men i det forbindelse kunne det vært artig å fått en liten smaksprøve på en liten utpakning, så vi kaller det. Så du det, Jørgen? Du var raskt å summe til det. Er det omkring sånn dere pleier å gjøre? Ja, blant annet. Det var vel ingen sak? Det en avtale. Jeg hører fra dem. Hei, hei. Nå kan det ha så godt, gamle gris. Passer ganske bra på det. Så skal vi gå rett til Mats i søppelsen? Ja, nå gjelder det bare å finne ut hvor det er, da.
oppvart for henne. Vi tar opp på et møte med en gang. Kom igjen, jeg kan ikke fort! Hun lenger bort I gangen. Ja, beklager. Og ingen kort sagt. Unnskyld. Det sånn som kan skje. Ja. Kjære gutten min, her kommer jeg med. Kalt og fint. Du får jobbe den på. Hva gjør du her? Det første i regel hos KBG. At man aldri må forlate en kunde, ubevåktet. Ja, hallo, Kristoffersen her. Jeg vil ha det ut. Forklett som kvinne I blomstret kjole. Ja, det skal jeg ta med av. Nå gjør det til dette her, Tom. Bare ikke noe som har klikket. Hva som ser nå? Det Valborg, jo. Kanskje trenger hjelp. Jeg vet ikke, se der da. Ah.
Egon. Det viktigste var å få covert med sikkerhet at Egon sa at vi greier seg selv. Synd at det siste gangen, Kjell. Nå det ikke noe som kan gå gærlig. Er det flere mener? Håker også. Men ikke her på oss. Hva gjør vi nå? Du får holde deg fast, Kjell. Vi får prøve å registre oss. Ja, ja, men kom igjen da, forfatten! Så er det ansatt for muskelmann. Ikke for å sette å dreie på denne kringen her. Hva var det da? Drømte jeg, eller var det rekordforsøk? Men nå får det være nok. Dette går regnet flåklipp av Grand Prix, det jo. Som foregår her da, Tom? Jo, saken er biff, om du tillater det uttrykket. Jeg har gått gjennom hele saken og er ferdig med den. Vet du med å si? Alt nå? Ja, jeg måtte jo ta det litt på overtid, da. Jeg snakket med sjefen tidlig i morges, og han var meget fornøyd. Det var statsråden også. De har vel snakket med statsråden, da? Ja, hun har forklart meg alt sammen, så nå forstår jeg det hele mye bedre. Og vet jeg hva det dreier seg om. Så det gjør vi? Ja. Jeg vil vite hva det dreier seg om. Ja, takk. Realpolitikk. Realpolitikk. For realpolitikk har nemlig noe med strategi og maktbalanse å gjøre. Å, ja, så ja. Ja, det burde jeg nesten ha tenkt deg. Ja, der har vi det. Og dette skal vi altså ikke bry oss om. Nei, sjefen var meget fornøyd med at vi hadde gjort oss ferdig med oppgaven. Ja, ja, men da har jo ikke vi mer å gjøre det. Nei, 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 da. Det som skal gjøres i forbindelse med Bang & Hansen og transaksjonene hans nå, det er overlatt andre folk. Sjefen var med å ta meg en sak. Ja, de må bare si fra hvis det er noe jeg kan... Jo, takk for det. Ja, det er sant. Jeg fikk med dette brevet til dem. Ja, takk. Grått. Hva er det her? Grått papir også. Ja, jeg er lei for det.
Personalisering i etaten. Sparetiltak. Førtidspensionering. Ja, jeg veldig lei for det. 30 års lang og noenlunde trofast tjeneste i etaten, så. Ja, det vel fordi vi ferdig med høyen årsaken. Ferdig med det? Hva mener du? Den saken da ikke oppklart? Nei, men som vi selv så utmerket sa det, det visse saker som best tjent med aldri å bli oppklart. Vet du hva, unge mann? I 30 år har jeg vært opptatt med å rydde opp efter politikere. I 30 år har jeg vært opptatt med å arrestere små kjeltringer mens de store går fri. Men nok som er nok. Nå går jeg rett til statsråden der samtidig på tider at en eller annen visker henne et alvorsord gjør. Ja, jeg er Hermansen personlig. God dag, fru statsråd. Ja, men statsråd. Hvem? Walter? Nei. Det ingen her ved det navn. Oh, unnskyld, statsråd. Jeg bare et litt øyeblikk. Det statsråden til den. Walter. Hallo? Ja, hei, Mona. Damer? Alminnelige damer? Så er det alminnelig? Du kjenner vel en i lega der? Hei, Egon! Har du vært med enkeball, eller? Shhh! Vent til vi kommer inn! Du, nå tror jeg at Fabe vet hvert av kofferten, ikke sant, Kjell? Ja, for vi får mye penger for, gjør ikke det, Egon? Den har vært 750 millioner, vi bare leverer etter politisk hvor vi finner den. Det 10%, det blir 75 millioner på år. Full anledning til Egon Olsen. De er nemlig siktet for å ha stjålt en rød koffert. Og samtidig for å ha satt verdensvenn i fare. Jeg? Jep, vil du følge med oss? Det kan nok være meningen at Olsen-matten skulle slutte sånn. Nei, men ta den nå med ro da. Alt går ikke, Sergi. Nå går du bare inn og snakker med oss, og får oss sikkert med deg ut igjen. Jeg tør ikke gå inn. Det ser så skummelt ut her. Husk den fæle kniven som sto i bordet. Statsråden. Spurte hun etter meg? Nei. Se her, Holm. Hun ville redegjøre for dette oppslaget her. Statsråden trengte kanskje en syndebok. Syndebok? Ja, og da har jeg funnet den rett. Jeg har nemlig arrestert Egon Olsen. Ja. Ja, det er meg. Hva? Egon Olsen? Nei, men han er overhovedet ikke arrestert. Nei. Ja, det var en anonym oppringning fra en telefonkiosk. Det var en som tilbudte seg å betale 5 millioner kroner i kausjon for Egon Olsen. Ja, men jeg synes at han ikke var arrestert. Nettopp. Og ja, statsråden nevnte at man i dag...